That is what Marte Ramfortun uitendeli med har tentomstilling The Lecture in Galerie Jan Daesse in Gent Tongt. On the hand van allerei objekten diese voranlik oprommelmarkten en in tve de handvinkels in Gent Wund. Heft se tentomstilling in situ gemakt. Det lesen nog det snellhet, en det direkthet, van det han var med disse kunstner ut Norvegen har verken heft og gestelt. There is always a risk of failure, vel klart det. Når ikke lang det plek, det kontekst, det tentonstilling, Neven har verken en andre vidante an en kunne se hverandre. Da vi fungert helt, fallen oss en vann det formelle parameters. Collective environments, ensembles of
if not passive, at least a walk-on, must ever diminish with the stare of those who cannot be called actors, but in a new meaning of the term, leaders will increase. Helt bredt vann helt kunstverk inn det publike rundt det. Helt til blekket kreeren en aldanhet innspiller. Og det tovalgheden vann helt moment i svor ramfortun vann krusial belang. Vet Marte Ramfortun ser godt hva ser sånt en konfrontert ser det kikker med et nien allen diverse muligheten vann det kreative var ok med har radikale standpunkt dat de in disse verreld probert inn til nemen. Thank you. Thank you.